I Grand Prix så har vi noe som heter at feil låt vant. Det kunne tenkes at det skjedde i den norske finalen i 1988. For den som alle som en trodde skulle vinne, ble sunget av Norges svar på George Michael. Men han holder seg litt bedre da. Ola Fjellvikås! Her og nå, her må noe hende. Og jeg tror for første gang det hender med meg. Du går forbi og smiler glad, og jeg har svaret klart. Om det meg du vil ha, så sier jeg ja. Som du venter i dag, det kan være meg. Kan være en lek. Hei, hei, go, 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 hei, go. Hør musikken på din radio. Vi lar oss rive med i dag, for alle er på samme lag. Hei, go, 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 hei, go. Hør musikken på din radio. Vi danser fram. Tusen hjertelig takk. Kos dere videre i kveld. Vår egen lille go-go-gutt, Ola Fjellvikås. Hei, go-go. Året 2003 var også et